Velkommen tilbake skal dere være til Level Ups lille julekalender. Dere skal få et spill i dag også. Og dere skal få lov å gjette hvilket spill det er. Det er Civ 6. Jeg vet ikke helt hva jeg kan si om Civilization 6 som jeg ikke sa i anmeldelsen, men det er godt å ha et nytt skikkelig slappa-spill du kan sette deg ned med en rolig kveld med gode venner. Det fyller og erstatter en rolle som bare Civilization 5 gjorde før. Og så er det nok det mest komplette Civilization-spillet som er gitt ut på dag 1. I hvert fall etter spillindustrien ble et mylder av Season Pass og DLC. Det kommer jo sikkert et par expansions til Civ 6 også, men grunnspillet føles ikke som det mangler noe. Spesielt nå som det nylig kom en patch som igjen lar deg kalle byen din for Promp. Hvis du er glad i strategispill eller bare nysgjerrig, så kan jeg virkelig anbefale å teste ut Civilization 6. Enten alene eller med noen venner. Bare pass på at ingen av dere har planer, for de 11 timene, de blir borte. God morgen, god ettermiddag, god kveld, eller god hva enn tid på døgnet det er for deg. Vi er kommet til luke 14 i Lolbua og Level Up sin julekalender. Gårdagens kalenderluke var kanskje en liten nøtt for mange. De fleste dro nok kjensel på den korpulente og velkjente kroppen til Yoshi. Men desto færre visste at den gamle PlayStation-helten Gex hadde hodet til denne figuren. Yoshi og Gex, altså. Dagens luke, nok en gang, to ulike spillfigurer er satt sammen til en ny. Hvem tilhører beina, og hvem tilhører overkroppen? Vi har altså hentet beina fra en ganske så kjent spillfigur, og overkroppen fra en kanskje litt mindre kjent spillfigur, men spillet han dukket opp i var fantastisk visuelt da det dukket opp. lolboakonkurranse@gmail.com er e-mailadressen du skal sende svarene til. Og som vanlig så kan du besøke lolboa.no hvis du vil ha mer koselig julestoff. I dag skriver vi om den nye Star Wars-filmen.